Og fy flatas, solo vs squads, shifty shaft. Du skal bare klikke et C og dra rett dit med en gang. Jeg ser også det er et lag som også lander her også. Det er sånn at det blir kjempeartig. No, god, please, no! Det går ut, det går ut. Skal vi se, 98. 2 HP igjen, det er ikke noe jeg egentlig har spaten for det der, ass. Det er gjort, ass. Beklager, kompis. Beklager. Og så siste her nå. Kom igjen, akkurat han, da. Du er her, du, ja. Hvorfor bommer jeg på den der? Hvorfor bommer jeg på den der? Jesus Christ! Så der det spiller jeg. Hvor dårlig er det å spille? Hva skjedde virkelig der? Det er nesten sensorer, for det der var ikke artig gang heller. Fy flate støller styrt der. Men i alle fall, 4 stykker, ganske enkle kills er ut for å si det sånn her. Det var basically bare dem som var her. Kanskje det kommer i alle fall noen flere. Det har vært super lettis om det har i alle fall vært. Men i alle fall, da fortsetter vi. Det kjøres som de har luta en ganske god del her nå. Så vi ser at jeg trenger ikke lute så veldig masse. Men jeg, altså, kjenner jeg skifter rett, så er det alltid noe som er en, ass. Dobbel bombe, og så tilbake. Personlig så har jeg testet det ut. Jeg har det. Ikke en sånn ny favoritt for å si det sånn her. Den er ikke sånn som den var før. Den er litt treigere. Så det er basically bare å bli vant til det. Så er det på en måte fullt brukbart. Men se der da. Jeg ble en replisa med en rocket launcher. Fy flate. Dette er tredje gangen, tror jeg, at jeg lander i shifty shafts, at jeg får en rocket launcher på en av mine første siste. Det er helt sjukt hvor mange rocket launcher da. Jeg ønsker å gi meg å spille solo squads, ass. Ei, men jeg skal ikke være her da. Det skal ikke jeg ta oss å være. Jeg ønsker å fortsette, skal vi se. Det var en grenar, det har jeg. Greasy er faktisk ikke innenfor, men zonen har ikke begynt å nærme seg. Så vi ser at det egentlig er basically ganske good da. Her er siste, borte der. Det finner ganske fort, det er det ikke. Ei, men vi fikk enda et skjold. Enda en big boy. Nå snakker vi til folkens, nå snakker vi. For flate ting skjer, ass. Men noe skjedde jo selvfølgelig med, jeg må jo selvfølgelig ta meg bare sånn bitteliten snartid innom Greasy Groove. Se om spillerne har liksom begynt å bli ferdigluta og begynt å bevege seg. Og tenk liksom sirkel. Her ser vi i hvert fall at her er det veldig mange som har bygd. Veldig mange sentrum. Så en Dark Voyager, en liten lurifax som springer borte her. Åh, den siste mann. Han, jeg tror han er den siste mannen, faktisk. Nice. Nice, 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 nice. Da kommer jeg vel opp her nå, tenker jeg. Åh, nice. Nice, nice, nice. Skal vi se, vet du. Du har shotgun. Du har solo, vet du. Nei, vet du. Prøv på en måte å registrere deg, ass, kompis. Reload den der. Nydelig. Siste nå. Det er siste hitet nå, kom igjen. Ah! Hva skade den der da? Hva skade virkelig den der? Come on da! Kan ikke skade 5 på siste hitet? Er du tullet eller? Kødde med dynet mitt? Fytti fløyta, dra meg i rasterlåten, det er artig. Nei, jeg får bare sånn skikkelig adrenalinkick. Jeg bare elsker sånne her fights. Det var 3 stykker, men det der var... det var artig. Kom igjen da! Kom flere, da! Hallo! Gi meg flere, da! Legit! Jeg gir opp med fight, da! Blå her. Her snakker vi, har vi glemt noe? Jeg ønsker egentlig å ha den der. Vet du, beklager. Nei, ta den der i stedet for. Jeg gjør det. Beklager. Nei, jeg gjør det ikke. Beklager. Jo, nei, jo. Jeg vet ikke. Ok, vi må gå for hodeskudd. Vi gjør det, vi gjør det, vi gjør det. Den her skader så fryktelig masse.
gjør noe sånn, så er jeg en straffsikker. Altså, jeg kan stå her, nede på gliset der, og treffe den, liksom bare bang, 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 bang. Ok, det er en plass vi faktisk ikke har sjekket, så er det battlebusten som er på andre siden her. Det gjorde vi ikke, det glemte vi. Og det var ikke meningen, altså, det var ikke meningen å glemme den. Sorken som innomfor der, ja. Ok, så har vi et lite stykke å dra, da. Det har vi, og her er sirkel nummer 2, som vi sier at vi egentlig bare bør dra med eneste gang. For sirkel nummer 2, den kommer fort, ass. Den kommer fortere enn forventet. Altså, plutselig så er den bare oppe i rumpa der, herregud. Og en ting som jeg hater, hvis en sirkel der kommer langt oppe meg, så er det at den bare kommer på meg, ass. Fy flate. Gi meg skjold, eller med gitt. Nei, det gjorde du ikke, nei. Ok, ok, skal vi se. Jeg ønsker egentlig ikke å dra innenfor Salty Springs, for nå vet jeg hvordan det har vært der, om folk har bygget her, om folk har på en måte hemmelige veier, så der da. Her er sånn lure bygging, skulle du si. Så de har gjort det her om til sin egen playground, sin egen lekeplass. Så vi får bare spille med, vi får bare gjøre det. Jeg prøver å scoute litt her nå, prøver å scoute litt bak meg, litt på siden, litt langt frem her nå. Se om det i alle fall er noe moment, en eller annen plass. Borti der, så var det stilt borti her, ass. Det var det. Og hvor jeg tenker meg liksom på hvor det kan være spillere, jo, det er faktisk å gå borti her, det. Og der, ja. Det er straffsikker, ass. Det er det. Ok, nå begynner de å bevege seg bortover dit. Nydelig, nydelig, nydelig. Det vil si at jeg faktisk klarte det. Det vil si at jeg faktisk gjorde det. Åh, digg, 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 digg. Hode. Nydelig, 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 nydelig. Ok, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Jeg er med nå, ikke lurt, ikke lurt helt tatt. Nå skjønner jeg flere folk her, ass. De har traps. Oi, ok, der brukte vi den, der brukte vi den, der brukte lunsjpaden. Det ble ikke akkurat for vanskelig, men jeg fikk bare panikk og har ikke noe håp igjen. Det har jeg ikke. Ikke i det hele tatt. Så hva som skjedde med dem, det vet ikke jeg. Men jeg må bare komme meg i sikkerhet, ass. Jeg må virkelig bare komme meg i sikkerhet. Fy flate som jeg gjorde der. Jeg var redd for at jeg kommer til å gå ut av materialet på grunn av det her, også. Men beklager, nå måtte jeg være veldig still. Jeg bytte opp alle mine rockets, det var veldig, veldig dumt at jeg gjorde. Ok. Den er rett. Jeg ønsker egentlig på en måte, jeg ønsker egentlig å track dem ned igjen. Det er akkurat det jeg ønsker å gjøre. For jeg ønsker ikke at de skal få lov til å komme seg vekk fra dere der. Komme seg i livet liksom. Det gjør ikke det. Nå skulle jeg gjerne ha brukt for den AR'en. Men jeg skader veldig masse den her, altså den scoped AR'en her, altså den gjør det. Så jeg liker den ganske godt. Det gjør jeg. En ut i alle fall. Gjør det bittere lettere for meg. Come on, come on, come on, come on, come on. Jeg liker egentlig ikke å stå her. Hvor er zonen? Zonen er oppe med biter, da. Hvorfor, altså, det er så dårlig til å reloade meg, ass. Ja da, der snakker vi, vet du. Nå snakker vi her. Nå snakker vi her. Ok, skal vi se, 22. Ja. Det er ikke så mye tid. I det hele tatt. Hadde ikke du noe bedre? Nei, vi må gjøre det her. Vi må bare springe. Jeg har ikke tid til å rute andre heller. Den er retailen. Ah, ok, hva var det her for noe? Hva var det her for noe? Var det skjold? Det var skjold. Åh, redningen min, ja! Hæ?
Nei, jeg hadde ikke 200. Shit, jeg har ikke 200. Ok. Det kunne vært reddingen min, men det hadde ikke. Skal vi se, er den her som går så raskt? Jeg tror ikke det. Jeg tror den her går redd ganske sakte. Jeg er usikker. Jeg vet ikke. Jeg må bare kjøre på. Reloade. Jeg tror ikke den her går så fort, altså. Nei, den gjør ikke det. Ok, det er digg. Da snakker vi. Kampen her tar på oss, det er artig. Jeg elsker sånne kampene som er. Han tar skikkelig på. Så det å backe ut der, det var så absolutt det riktige valget. Men det er artig at de ikke hadde så mye åtterhavet, så de hadde ikke. De hadde fått veldig, veldig lite med åtterhavet. Men jeg synes ikke det er noe morsomt. Jeg må ha mer med åtterhavet for å klare det her. Punktet for meg, altså jeg må ha det. Dette er alt for lite. Nei, Fredrik! Jeg blir så avslutt altså når jeg gjør det der. Og bommer på sånne enkelthusene der, ass. Knockdown! Nei! Come on! Han er for skadet da, vi skal se sånn at han er skadet. Hvor er han? Her skjer han ikke. To opp igjen, ingen meds. To opp igjen, ingen meds. Ingen materialer, ingenting. Et lag på 4 stykker, eller 8, for den saks skyld har ikke nok materialer. Det er helt utrolig, ass. Helt utrolig. Men i alle fall, challenge, fail, vil jeg si. Ja, 1 kill, det var første kill, ass. Helt sjukt. Og det var 4 stykker. Her kommer det bli vanskelig uansett, da. Men jeg tok her på det ene av dem. Det blir vanskelig i hvert fall, men challenge fail, beklager, klart ikke en solo vs. squadron i dag, gjorde ikke det. Men jeg vil si at jeg gjorde det egentlig ganske bra, det er sykt vanskelig å utfordre, spesielt når de er, ja, 4 stykker da, mot 1, de er forståelig ganske god. Det er det, her hadde jeg veldig, veldig lite håpe, visst ingenting, de har bygd masse, de har liksom gjort det til, over til sin egen lekeplass, det kjente liksom ikke terrenget i det hele tatt, jeg vet ikke helt på hva jeg skulle ha gjort. Så det er dritt altså, ikke artig. Men i alle fall, hvis du likte videoen, så gjerne legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne også abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Så snakkes vi, ja, skal vi si? Vi snakkes senere, til en senere anledning. Ok, ha det bra, kompis, ha det bra.